Kjære pilegrimer, jeg henvender meg helt bevisst til to grupper. Den ene på vei fra Levanger til Trondheim for å feire Olsok. De representerer Norges unge katolikker, og selvfølgelig seg selv, ved feiringen i Trondheim. Jeg henvender meg så til våre verdens ungdomsdags deltagere i Portugal. Jeg ber Gud velsigne dere, at dere får med dere så meget som mulig av det som er verdens ungdomsdagenes hensikt, at troen vokser, at møtet med paven blir til, ikke bare for inntrykkets skyld, men blir til en varig velsignelse og et godt minne i deres liv. Jeg setter begge grupper under den forbedende beskyttelse av Olav den Hellige, hvis relikvie jeg holder i min høyre hånd. Også Olav seilte utenfor Portugals kyst på vei mot Middelhavet. Og han har mottatt inntrykk ganske sikkert fra den kristne sivilisasjonen i Portugal. Jeg anbefaler dere alle et lite pensum skrevet av pater Olav Müller og utgitt på flere språk. Han hadde et livslangt forhold til Sankt Olav. Han kjente tradisjonen ut og inn. Han ba om Sankt Olavs forbønn både for seg selv og alle som trengte den stadig. Og han så resultatene av dette, som han ikke hadde noe imot å fortelle. Den er å få på flere språk, og i hvert fall to av dem er tilgjengelig på katolsk.no. Da ønsker jeg dere Guds rike velsignelse. Jeg ønsker dere den hellige Olavs forbønn. Jeg ønsker dere gjensidig styrke, og jeg ber om at deres møter med deltakere fra andre nasjoner, men fremfor alt messen og de andre andakter. Måtte Gud velsigne dere alle.